Jeg klarer ikke å si noe. Da blir det gøy også, litt da. Medisterkakepølse. Å, sangen stjerne sånn! Det var ikke... Maybe it's 3 a.m. Had you on my mind. It's not the first time we've gone through this. Hei! Og velkommen til min kanal. Jeg er Anne-Lott. Og i dag så skal vi teste matnyheter. Og jeg har med meg to av søstrene mine. Madeleine. Caitlin. Abonner og like videoen. Ja. Først så skal vi teste mandagspizza fra Grandiosa. Hva var det da for noe? Mm. Uten kjøtt. Uten kjøtt. Med brokkoli. Brokkoli, tomat og paprika. Ost. Den var fortsatt så varm. Det er litt 3 oster på den. Jeg synes den var god, ja. Mm. Det smaker Grandiosa, egentlig. Mm, mm, mm. Det var god. Mm. Vil dere ha? Oi, så hendene dine, mamma. Jeg synes egentlig det smaker bare Grandiosa, jeg. Ja, det smaker veldig Grandiosa. Bare med ny grønnsak på. Men jeg har ikke så mye merke til det, da. Mm. Da det var en blindtest, så hadde jeg nesten ikke smakt forskjellig. Nei, jeg vet ikke. Tror vi, ja. Ternekast? 4. Ja, 4. Og en halv. Hvis jeg sammenligner med andre ferdigpizzer, så tror jeg kanskje vi sier 3. Men det er jo bare helt greit. Men så, med tanke på at det er 3 oster, jeg synes det var litt lite ost på. Ja. Ja, det var det. Det var egentlig nesten bare bunn. Jeg sier 3, ja. Okay. Neste er knekkebrød og grønnsakspålegg. Oi! Grønnsakspålegg? Godknekke. Og så er det 3 forskjellige grønnsakspålegg. En med avokado og kikkerter. Og så er det, det grillet paprika og kikkerter. Og så er det rødbet og kikkerter. Er dere spente? Ja. Liker dere rødbeter og sånn? Ja, det vet jeg. Oi. Ok, jeg vet ikke om jeg har smakt det. Og det lukter rødbet. Og veldig, se på den fargen. Hvit. Hvis det er ok, du. Ja, skal vi ha noe asjetter, eller skal vi bare... Mamma. Det så ut som babygrøt. Eller baby. Det her lukter, den med avokado lukter veldig godt å måle. Mm. Oh. Ganske godt det. Mm. Ja. Smakte knekkebrød. Ja, og så var det liksom ikke så mye knekkebrød. Mm. Og jeg liker best at det smaker pålegg. Da må man gjøre litt ting. Ja. Du elsker rødbeter. Rødbeter og leverpostei. Leverpostei? Var det ikke det du og pappa alltid gjør før? Jeg har gulost, var det. Leverpostei. Nei. Leverpostei, gud. Nei! Å, oh, nei! Tør du på sånn? Jeg vil jo smake hvordan det smaker. Det er faktisk rødbetbiter i. Mm, det ser ut som mos. Takk. Men den fargen her var veldig fin. Det ser ut som is. Det ser ut som sorbet, egentlig. Ja, hvordan smakte det? Det var ikke godt. Det smakte egentlig mest rødbeter, bare. Men det var litt rart på knekkebrød, synes jeg. Det var veldig rart, ja. Synes du ikke den smakte noe vondt? Den smakte jo greit. Det smaker jo egentlig bare rødbeter, men... Nei, det smakte vondt. Synes du det? Ja. Men det var ikke noe spesielt god på knekkebrød. Det smakte på en måte ikke så mye, da. Jeg vet ikke, det var litt sånn. Ja. Jeg har lyst til å smake på alle før jeg gir noen skjæringkast, ja. Ja. Grillet paprika og kikkerter. Paprika er jo ganske digg, da. Og så synes jeg det. Oi, den står veldig god ut. Jeg har ikke lukta på den. Det ser ut som makrelle tomat, eller noe? Ja, eller babymat. Ja, det roter litt babymat. Det er veldig sterkt. Den smakte litt dipp. Men den passet mye bedre på knekkebrød. Mhm. Jeg er enig. Den smakte jo egentlig ikke sånn kjempe mye, den heller. Den var bedre enn den andre, i hvert fall. Du vet at det blir jo med. Ja, men hva synes dere? Den passet mye bedre på knekkebrød, i hvert fall. Ja. Men jeg føler alle de her som man kan duppe potetgull i. Nei, det er frutillaschips.
Ja. Ja, ikke sant? Fordi jeg likte egentlig det nå, men bare prøv å tenke hva den kan være passe til. Den her lukter seriøst på kanalen. Jeg vet, den her var god. Den er kunnet helt sikkert. Ja. Det var det beste. Jeg likte veldig godt konsistens nå. Ja. Jeg likte den best. Er det hvitløker? Ja. Den var god, ok. Ternekast på de fire tingene. Det er avokado, men det er 10. Men rødbetgras smakte det. Den var ikke god. Den gir 1. Den andre gir 3. Den var knekkebra. 5 pluss. Det var godt. Knekkebra. Smakte veldig vanlig. Det var godt, da. Kanskje 3. Paprika, kikarter. Denne. Det var jo grei, da. Den var litt kjedelig, kanskje. Ja, den skulle godt vært litt mer krydder i. Ja, jeg tar 3 på den også. Også avokado. I og med at dette bare er sånn smørpålegg på en måte, synes jeg det var veldig godt til å bare være det. Så jeg vil si 5. Og den der, 2. Ja, jeg gir også den 5. Den var god. Jeg er enig. 3. Fordi den er god, men den kunne godt fått litt mer krydder. Den er 3. Helt greit. Knekkebrød. Og 2. Eller 2 pluss, kanskje. Jeg liker den, men... Altså, du må jo like rødbeter for å like den, da. Selv om jeg liker rødbeter, så er den fortsatt ikke god. Neste, sjokolademjølk. Oi, hva er det med? Limited edition, litt av god banansplitt. Er det is og banansjokolade? Med smak av banansplitt. Så vi er. Opp til Norge. Skål. Det lukter banan. Det var ikke godt. Det smaker mest banan, ja. Den var ikke god. Det smaker sånn godteri, sjokoladebanan. Ja, det smaker litt sånn kunstig banan. Den var ikke så ille, da. Nei, den er litt sånn forventet. Ja, jeg gir en terningkast 2. Nei, 1, for jeg kommer ikke til å drikke den før. Jeg gir en terningkast 1. 2 eller 3, tenker jeg. Men den er liksom... Jeg kommer ikke til å kjøpe den igjen, heller. Så kanskje 2, da. Ja, 3. Jeg synes den var ganske grei, men jeg tror ikke jeg kommer til å kjøpe. Den smakte ok. Neste. Nyhet. Uten tilsett sukker, inneholder søtstoffer. Sjokolademelk. Søtstoffer? Så dette er en sunn sjokolademelk. Om det er mel uten sukker, avgjør ikke om det er sunn. Nei. Da. Jo. Nei. Men med søtstoff, det finnes jo allerede sånn lite lov som heter uten. Ja. Men den andre er vel bare med lettere, heter vel okay. Den andre. Den er kanskje bare en lettere mjølk. Men jeg liker det, da. Sånn. Det smaker jo vanlig Litago. Det smaker bedre enn vanlig Litago. Litago smaker ikke godt. Den her er mye fyldigere enn vanlig Litago. Jeg synes den var fyldigere, den her. Jeg liker den sykt konsistens. Ja, jeg er ikke noe bedre. Ikke? Jeg synes den her smakte rart. Den smakte ikke Litago. Helt klart, du vet, den her ultimo sjokolademjølkeren, og den her... Den smakte som den. Plastikk. Åja, den der blå og hvite. Ja. Jeg synes den var god. Jeg synes den var bedre enn vanlig Litago. Helt vanlig Litago. Vanlig Litago, det er jo det beste. Nei. Jeg gir en 4 eller 5. Kanskje... Nei, 5. Den var god. Jeg gir den 4. Jeg synes den var god, ja. Men jeg vet ikke om jeg gilder å kjøpe den, for Litago er ikke den beste Litago. Jeg gir den 3. Den er jo grei, men ikke sånn som Litago egentlig skal smake. Nei, eller jeg vil smake på den der før jeg gir den Litagoen kast, forresten. Kukonge. Den var den kuleste, da. Den var ganske fin. Konge, sjokolademelk, laktosefri, gjerne. Ja, uten mjølk, da. Det er jo ikke uten mjølk, det er bare laktose. Det er laktosefri melk. Ja, det er jo ikke uten mjølk. Det er mjølk, da. Det er veldig hyggelig at du er hjemme fra Miltære. Ja, det er det. Du glemte å si. Takk. Og den er egentlig Miltære. Du bare lånte henne, jeg gjør det. Det er sant. Oi, det smaker litt milkshake. Den hadde litt kraftigere sjokoladesmak. De smaker absolutt ikke likt, men jeg tror kanskje jeg likte Litago sin litt bedre. Men jeg klarer ikke helt å si hvorfor. Var den Litago litt tjukkere? Den var enda tjukkere. Var den tjukkere? Ja. Er du sikker på at du ikke tenker det fordi at den er kraftigere sjokoladesmak? Jeg synes den var tjukkere konsistens nå. Synes ikke du? Nei, jeg tror ikke det. Nei. Først må smake begge samtidig. Ja.
Ja, men den der var jo ganske god i smaken, da. Ja, den hadde kraftigere sjokoladesmak, men herregud, går den da. Eller vi vet jo at vi er ubesluttsomme helt overfor, da. Ja. Kjentlig var vel ikke så... Så ubesluttsom? Nei, jeg tror det var ganske grei der. Terningkast? 4. Synes den var god. 2. Ja. Jeg tror kanskje jeg gir den 4. Og så at den... For jeg likte den jo. Kanskje 3 til den der, da. Og 4 til den litt av god. Ja. For jeg tror jeg fortsatt kommer til å kjøpe en annen sjokolademjøk enn den. En de. Mm. Ja. Jeg hadde absolutt kunne drikke alle, eller begge de to igjen, men jeg kommer sannsynligvis til å kjøpe en annen selv. Det er sånn som man minner om når man er på sydenferie og sånn. Er det smart? Ja, smart, ja, smaken, ja. Fordi det er alt som tjukker. Ikke smart, ja. Yoghurt som er laget på kokos. Så den er melkefri uten palmeolje og olje. Olje. Uten palmeolje og uten soja. Så den finner man i sånn der hylle. Jeg husker ikke hva det blir. Fri for hylle. Mango, fersken og pikanøtter. Den her finnes i 2 typer, men den andre var bare... Altså det er gresk yoghurt og havre og chia. Den andre var egentlig bare det, uten mango-greier og nøtter. Så det er ikke den som virker mest spennende her. Nå er det mango i begge to, da. Den var litt interessant. Jeg synes først så smakte den litt lite, men så ble det litt mer etter hvert. Den smaker veldig kokos, da. Den får litt mer mango. Likte du den ikke? Den var ikke noe god med. Jeg synes den var god, jeg. Ja. Hva synes du? 4. Ja, jeg er enig, ja. Den var god. Hva er det egentlig? En 2-er, den smakte sånn bra. Fikk du sånn bra der du har? Ja. Den var bedre. Hva var det greiene nederst, egentlig? Det er mango. Ja, alle. Mango-tarske. Og det er mango-banan. Den her var jo syk god, egentlig. Jeg spytte begge. Ikke mye. Nei, jeg synes toppingen på den var bedre enn på den. Det var gøy at det var grøt. Ja, det er litt, kanskje litt mer mettende da. Sånn når man spiser en hel. Er det sånn chiafrø? Mhm. Jeg gir begge 4. Hel er 5. Jeg gir den 2. Den? Nei, 3. Jeg gir den 3 for den spist. Og den ga du? 2 minus. Men vi trenger litt energi, så vi får ta og teste den energidrikken. Oi, hva er det? Battery Green Apple. Men uten sukker? Er det bare uten sukker? Den finnes bare uten sukker, tror jeg. Det er så teit, fordi så har det bare kommet inn uten sukker. Men det er jo mye bedre for kroppen. Nå smaker det litt mer. Nei. Det funket jo. Det funket, det driver. Nei, den prompa. Men den skal du prompa. Skal du prompa først? Jeg kan godt gjøre det. Det lukter godt. Det lukter godt tre. Det er noe god. Det var sånn her godt tre fra Maua. Grønn, det smakte det. Det smaker liksom litt surt eple, men ikke sånn kjempe mye. Nei. Den er ikke sånn kjempesur. Nei. Den er litt mer sånn norsk eplesmak, nesten. Smaker litt til, ja. Den bare... Ja, den var god, da. Jeg synes den var god. Den kom litt. Litt til den, selv om det ikke er sukker i. Mm. Det blir litt sånn slim av den også. Det blir jo ganske mange energidrikker. Men den smaker jo ikke så mye energidrikker, sånn... Altså, den er ikke den typiske energidrikkesmaken. Nei. Det skal jeg sitte, da. Vi gir terningkast først, da. Åja, det må vi. Terningkast. 6 for den koden du kjøper hjem, for den var veldig god. Eller 5 pluss, jeg vet. Jo, jeg tar en 6 igjen. Jeg tenkte først 5, men hvis jeg skal sammenligne med Monster, så må jeg kanskje gi en litt mindre enn 5. Smaket den nesten. Unnskyld. Jeg gir 4. Sammenlignet med tanke på at det ikke er så lenge siden jeg testet masse Monster, så må jeg gi den 4. Ja. Var god. Det er litt sånn nytt papir. Ja. Det er så fint. Synes du? Ja, det er så fint. Men se på den skriften. Melkesjokolade og pepperkake. Oi, unnskyld. Den her er jo sånn. Og melkesjokolade med apelsin og havsalt. Og er det det? Nøtter? Mm. Nøtter, apelsin og havsalt. Og se så fint kjede jeg har fått av maten din. Ja, ja, hva? Alle har det. Og mamma. Ja. Det var egentlig ikke... Det var ikke helt sikkert om jeg skulle kjøpe den, men da var det så mange som de som var god, så... Dette her kan jeg spise samtidig. Skal vi spise? Det lukter jul. Ja, det lukter jul. Skal vi ta den? Jeg synes det lukter litt gammel. Ok? Ja, det er sant. Jeg liker ikke det.
Det er litt som om du kjøper sånn ferdige pepperkaker og spiser det sammen med melkesjokolade. Ja. Men det smaker akkurat sånn. Men den her var ikke så ille. Jo. Vi synes den var litt rart først, men den ble bedre etter hvert. Vil dere ha? Kom og ta. Ikke hva mamma måtte. Hva synes dere? Jeg synes det var god. Det smakte pepperkakesjokolade, synes jeg. Så rart. Det var ikke noe god. Det smaker jo veldig det der. Ja. Appelsin og havsalt. Hakkede hasselnøtter. De lukter veldig appelsin. De lukter veldig, ja. Sånn appelsinkjeks. Ja, og det veldig... Det smaker sånn fløtt. Jeg har hørt at den smaker veldig som sånn, den runde sånn appelsinball. Ja. Nei. Jeg likte ikke, jeg likte ikke det da jeg var liten, men jeg har ikke smakt det på mange år. Ja, ja. Det smaker egentlig akkurat det du står. Prøv deg på det der, og du er borte. Det smaker litt. På en appelsinskall. Mm-hmm. Og havsalt. Det er noen andre som vil smake også. Og filter. Jeg tror den smaker veldig. Den hadde jeg smakt sånn ball. Appelsinball på mange år. Men jeg tror den smaker ganske sånn. Det er veldig god. Den vil jeg kjøpe i dag. Mm? Den vil jeg kjøpe i dag. Mamma skal ha med. Hva synes dere? Nei, æsj, kjedelig. Ingen av dem var gode. Så jeg kunne spist mer av begge to. Jeg kommer ikke til å velge de foran noen av de andre. Mm. Det er så mange andre å velge mellom. Ternekast på disse. En. På begge. Jeg liker ikke sjokolade så godt, da. Hvertfall ikke tre. Pepperkake, fire. Eller to, da. Tre. Jeg kan være litt grei. Det var greit, men litt... Så du fire og tre? Jeg tror kanskje jeg gir begge tre. Fire og to. Det var liksom... Jeg kan spise de liksom, men jeg kommer ikke til å kjøpe noe av de igjen. Edvard skal ha den der. Mamma og Edvard må slåss om den her. Ja. Med distekakepølse. Mm. Med distekakepølse? Du snakket om jula. Oi, nå tok jeg litt til av den. Da var den egentlig litt bedre. Ja, jeg tok også en bit til. Dere spikker deg bare, ikke fris og bare sjokoladen. Fordi det var liksom helt oppå. Men jeg får ikke nødt til å spise den, da. Den var ikke bedre. Den var kanskje litt sånn sterk ettersmak. Pepper. Så mye pepper. Pepper. Det er pepperkakepepper. Så mye pepper. Det er ikke pepperkakepepper, det er pepper i pepper. Det er pepper. Jeg synes dere burde følge søstra vår. Ja. She's soon going to be a star. Hva blir det? Stjerne. Da kan vi være litt mindre klærne til neste video. Ja. Hvis dere abonnerer, så skal vi lage flere videoer hvor vi er litt mindre klærne. Eller hvis dere liker videoen. Ja, og kommenterer hvis dere vil at vi skal gjøre noe. Ja, vi tre. Eller alle søskene mine. Ja. Ha det!